Hei. I oppgave 8.3 så har vi, kan vi tenke oss at txy, som er da lik x ganger y an, er temperaturen for et gitt punkt xy. Så vi kan tenke oss at vi står i planet, og så prøver vi å finne ut hva er temperaturen akkurat der vi står. Og da vil da temperaturen være en funksjon av to variabler, siden vi kan da stå i planet. Så antar vi at vi ser i følgende retning. A ganger A delt på kvadratrot av 1 pluss A i annen, enheter langs x-aksen. Så vi, i den ene retningen så ser vi så langt, og så ser vi så langt i den andre retningen. Og denne retningen her, den er parametrisert ved hjelp av, parameteren A. Og det er parameteren A vi skal bestemme her. Så vi skal finne den verdien for A, som gir den høyeste temperaturendringen, altså det vil si at den retningsderiverte er maksimal, og den retningsderiverte er gitt med dette uttrykket her, hvor vi da ganger med den her, som er da på en måte A-retningen, og dette er B-retningen, eller Y-retningen, langs Y-aksen og X-aksen henholdsvis, så ganger vi de partiellderiverte med disse to retningene, da finner vi den retningsderiverte. Og ettersom vi endrer A her, så endrer vi hvilken retning vi ser i. Og vi skal nå, så man kan tenke seg at du står i punktet 1,1, og så i det vi øker eller minker A, så vrir vi oss, snur vi oss enten med klokka eller mot klokka, og spør hva er temperaturen der. Og hvor er det temperaturen øker mest? Temperaturendring betyr økning, sant? Og det er derfor vi ser på retningsderivert. Så for å løse denne oppgaven her, så må vi først finne de partiellderiverte i punktet 1,1 som vi ser. Så det er da første oppgave her. Så vi må finne del t, del x, altså i punktet 1,1. Så vi begynner med det. Vi husker at txy er x ganger y an. Så da får vi del t, del x, er da lik del x, og så var det x y an. Men så husker vi at når vi deriverer med hensyn på x her, så kan y-en gå ut utenfor, siden den kan betraktes som en konstant. Så det blir y an del x ganger x. Men den deriverte av x, med hensyn på x, det er 1, så vi får bare y an her. Så her må vi finne begge to, da. Det kan vi påpeke her, i punktet 1,1. Da, og så kan vi regne ut del y, da. Del y, x y an, og igjen nå er det x sin tur, som er konstant her, så det blir x del y, og så blir det 2 y da. Nei, når vi skal derivere den, så blir det y an her. Når vi deriverer y an, da får vi 2 y, så det blir 2 x y da, her. Når vi da setter inn for punktet 1,1, så får vi følgende, som gir del t del x i punktet 1,1 er da lik. Det var den der, så da blir det 1 i annen, som er 1. Og del t del y i punktet 1,1, det er da lik 2 ganger 1 ganger 1, som er 2. Og da ser vi da at den her var 1, og den der er 2. Så setter vi ned det, så ser vi hva vi får. Da hadde vi at retningsderivert da har vi at A kvadratrot av 1 pluss A i annen ganger 1 pluss 1 kvadratrot av 1 pluss A i annen ganger 2. Og denne her kan vi da
kalle denne funksjonen her for R av A da, for nå er den bare avhengig av A. X-en og Y-en har vi jo satt inn for punktet 1, 1. Så nå står vi i punktet 1, 1. Da får vi A 1 pluss A i A-en pluss 2 1 pluss A i A-en, sånn. Men her har vi samme, vi har samme nevner her, så det blir da A pluss 2 deler på kvadratrot av 1 pluss A i A-en. Sånn. Hva er det vi må gjøre nå? Jo, vi skal jo, den retningsdereverte er da, den skal være størst mulig. Så vi må finne A som gir maks R av A. Ok. Hvordan gjør vi det? Jo, her kan vi nå derivere da, og, med hensyn på A, og sette den derivert lik 0. Så, men dette her er ikke partiell derivert, nå deriverer vi med hensyn på A, så dda av R er da lik dda, sett inn for R, som er A pluss 2, 1 pluss A i annen, sånn her. Når vi deriverer den her nå, så må vi bruke derivasjon av, av en brøk, hvor den, hvor den tenker at den er lik u, og den er lik v. Sant? Så bruker vi formelen, da har vi u derivert v minus u v derivert dele på v i annen. Sant? Så når vi deriverer, og nå er det derivasjon med hensyn på a, så a pluss 2 derivert med hensyn på a, det er 1 ganger v, som er kvadratrot av a pluss, 1 pluss a i annen, minus, og så blir det a pluss 2. Så skal vi da derivere 1 pluss a i annen med hensyn på a. Med litt regning så vet vi det at det blir 2 kvadratrot av 1 pluss a, men vi må gange med 2a som er kjern. 1 pluss a i annen er en kjerne, så vi må her bruke kjerneregelen. Og når du deriverer 1 pluss a i annen med hensyn på a, så blir det 2a. Så har vi da v i annen, som blir bare 1 pluss a i annen. Hva får vi da? Da får vi kvadratrot av 1 pluss a i annen minus 2 går mot 2. Så står det da a pluss 2 ganger a, dele på kvadratrot av 1 pluss a i annen, og så skal vi dele alt sammen med 1 pluss a i annen. Ok, det første vi kan gjøre nå er å slå sammen tellerne her på samme brøk, så da må vi gange det tallet her med 1 kvadratrot av 1 pluss a i annen opp og nede. Så da får vi 1 pluss a i annen gange 1 pluss a i annen, dele på 1 pluss a i annen, det er jo 1, sant? Det gjør jeg for å få samme fellesnevner her. Minus, her bruker jeg pilmetoden, så får jeg da a i annen pluss 2a, dele på kvadratrot av 1 pluss a i annen. Og alt skal deles på 1 pluss a i annen, sånn. Nå ser du da at den der og den der er den samme, så da får vi bare at dette blir 1 pluss a i annen, for vi ganger 1 pluss a i annen, kvadratrot av 1 pluss a i annen med hverandre, det blir 1 pluss a i annen. Minus a i annen minus 2a, tok i den 2 der, dele på kvadratrot av 1 pluss a i annen, og så skal jeg dele på 1 pluss a i annen, det var den der, den her, og da, men da kan jeg gange med den omvendte brøken, så det blir 1 pluss a i annen, sånn. Her ser vi at a i annen går mot hverandre, så vi står igjen med 1 minus 2a dele på 1 pluss a i annen kvadratrot, nei, parentes, og så ganger vi med kvadratrot av 1 pluss a i annen. Og vi finner den her når dra er lik 0, så dra er lik 0, hva får vi da? Da får vi at 1 minus 2a
1 pluss a I annen, kvadratrot av 1 pluss a I annen, skal være 0. Men nå, den her 0 dersom 1 minus 2 a 0. For at alt som nevneren her, det positivt. Så det kan vi bare gange ut. Så vi sitter igjen med 1 minus 2 a må være 0. Men det det samme som at a lik en halv. Så da har jeg funnet den maksimale retningen. Så, eller verdien på a. Da har jeg funnet den maksimale verdien på a. Så hvis vi... Hvis vi fant altså maksimal retning ved a lik en halv. Men da må vi finne ut hva slags retning dette her er da. Så langs x-aksen, så husker vi at det var a kvadratrot av 1 pluss a I annen. Setter vi inn for a da, så blir det da en halv dele på 1 pluss en halv I annen. Som er da lik en halv, 1 pluss 1 fjerdedel, som er lik en halv kvadratrot av, dette blir, dette er jo samme som 4 fjerdedeler, så det blir 5 fjerdedeler. Total fjerdedeler kan vi trekke ut, så da får vi en halv, kvadratrot av 5, en halv, sånn. For en fjerdedel er det som kvadratrot av en fjerdedel, en halv. Stryker den, så her får vi en femtedel langs x-aksen. Langs y-aksen så har vi at det var 1 delt på 1 pluss a I annen, som er da lik 1 dele på 1 pluss a opphøyd I annen, som er lik 1, ikke 1 halv, men 1. Kvadratrot av 5 fjerdedel, det har vi regnet opp her oppe overfor. Igjen så trekker vi ut 4-tallet fra kvadratrota, så sitter vi igjen med 1, en halv kvadratrot av 5, som det samme som når vi tar en halv og snur brøkken, ganger med inverset, så blir det 2 femtedeler. Så retningen er altså 1 delt på kvadratrot av 5 langs x-aksen, og 2 delt på kvadratrot av 5 langs y-aksen. Og det avslutter oppgaven. Da har vi funnet den retningen som gir optimal temperaturøkning.